Verdens beste sybok. Hva sømmon, og hvilken betydning har det for deg? Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. Dette en del av prosjektet jeg har, som heter Verdens beste sybok, hvor du lager din helt egen sybok, og dermed lærer teknikker underveis, samtidig som du lager boken din. Jeg lager min bok i samme tempo som dere gjør, så jeg får også samme arkivet. I dag skal jeg snakke om dette med sømmon. Sømmon, det den del av stoffet som på utsiden av sømmen din. Det rett og slett det som ikke en del av totalplagget, det det som på utsiden. I forskjellige tilfeller så trenger du forskjellige sømmon. Jeg vil jo si at hvis du syr klær for eksempel, så ville jeg hatt et sømmon på 1 centimeter. Fordi at det en del bevegelse, og da er du sikker på at ikke sømmen rakner ut i stoffet. Syr du vesker og punger og sånn, så kan du helt fint klare deg med, det veldig mange som bruker en sånn kvartinchfot, den 6 millimeter. For der har du ikke samme slitasjen i alle retninger, og det er kanskje foret. Jo tykkere stoffene blir, jo mer plass må du beregne til sømmon. Det høres litt rart ut, men det helt sant. Jeg feilberegnet det på en kåpe jeg skulle sy, og det mange år siden, så jeg var jo fremdeles helt fersk, tenkte ikke at jeg hadde noe å si. Så jeg skal lime inn bildet. Den satt stramt. Og det oppdaget jeg etterpå, at målet stemte ikke, fordi at på en måte så stjal sømmene av størrelsen på kåpen. Så det vi skal gjøre i dag. Du skal klippe kvadrater i et stoff. Jeg har valgt 7 ganger 7 centimeter. Og så har jeg sydd sømmen med de 3 vanlige syføttene, så jeg bruker på rett søm. Så skal vi stryke ut uten å dra i stoffet. Og så skal vi se hvor mye stoff vi har igjen, sånn at vi ser hvor mye hver fot tar av sømmene. Det vil jeg anbefale deg at du gjør før du begynner på store prosjekter, spesielt store prosjekter i tjukke stoffer som ull, hvis du skal sy kåpe eller sånne ting, der hvor dette viktig. Så sy en prøvelapp. Finn frem syføttene dine, lag ruter, så syr vi, stryker forsiktig og måler. Du fyller inn på tilhørende nedlastbare ark, så du finner på ninasyrom.no, og der finner du også QR-koden, sånn at du lett kommer tilbake igjen til denne filmen. La oss gå til symaskinen. Jeg har jo forskjellige syføtter, det har jo sikkert du også. Dette den som heter 0A. Så her jeg altså sydd sammen med foten kant til kant, brettet ut, og så måler vi. Så hvis jeg ikke hadde sydd, så skulle den være 14. Nå den altså 12,4. Så det har gått 1,6 centimeter i sømmon. Og hvis jeg deler det på 2, da har jeg faktisk fått at når jeg har sydd og strøket her, så har jeg brukt 8 millimeter i denne sømmen. Så hvis jeg nå skulle lage et prosjekt med dette stoffet, så ville jeg tegnet inn et sømmon på 8 millimeter.
minst. Så har jeg en fot som heter 1A. Jeg har gjort det samme. Jeg har sydd sammen, strøket og forsiktig og brettet ut. Og den har nå blitt akkurat 12 centimeter. Så det betyr at da har det gått 2 centimeter bort til sømmen, altså 1 centimeter på hver side. Så med denne syfoten her, så har jeg fått 1 centimeter sømmen. Og så er det den siste foten min. Det er denne kvartinchfoten, eller kvarttommesfoten. Når jeg måler her, så har jeg altså 12,9 millimeter. Det betyr at det har gått bort 11 millimeter, eller 5,5 i sømmen. Jeg håper du synes dette var interessant. Dette med sømmen er faktisk veldig viktig å ta hensyn til når du syr. Det er jo en del standardsømmen som også brukes. Som jeg sa, så brukes det gjerne 1 centimeter på klær, men på opplegg så bruker du gjerne 3 centimeter. Ofte står det angitt i mønsteret hva de anbefaler, og det kan være en god pekepinn til hva du skal bruke. Så sjekk det med sømmen og vær litt nøye på det, for det har alt å si. Jeg har sydd en del, ikke en del, jeg har sydd noen sånne Vogue-mønstre fra USA. Der har de 2 centimeter sømmen, og det er mye hvis du ikke klarer å holde det. Personlig synes jeg det er vanskelig å sy 2 centimeter inn på stoffet. Hvis du da har for eksempel 6 sømmer rundt hele, og du bommer på 1 centimeter på hver, da har du plutselig 12 centimeter for stort plagg. Så en liten forskyving i et sømmen kan gi en stor forskyving i et plaggs passform. Det jeg har gjort da, det er at jeg har tegnet av mønsteret, så jeg har funnet mitt sømmen, og så har jeg tegnet ned mønsteret, sånn at mønsterdelet passer med det jeg faktisk syr med på min maskin. Nå har jo jeg testet dette på disse små gule bomullslappene. De små gule bomullslappene, de representerer jo bare den type stoff. Så hvis du er usikker og ønsker å teste dette litt generelt, så er det viktig faktisk å teste på det stoffet du skal bruke. Uansett så har du teknikken og verktøyene nå for å gjøre det, så da håper jeg at du vil fylle dette inn i boken din, Verdens beste sybok. Da begynner vi å komme i gang der. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp, det betyr så lite for deg og så mye for meg, og så ses vi snart igjen til nye prosjekter. Ha det bra!